Nansen er en allsidig ski. Det er en ski med moderat spenn, det vil si det er lett å trykke ned og lett å få feste når du er ute og går i terrenget. Det er en ski som har forholdsvis mye innsving, det vil si den er lett å håndtere også når du skal kjøre ned igjen fra fjellet. Og en ski som passer godt i moderat og allsidig terreng, altså hvor du går litt opp og ned, og hvor du gjerne ikke skal gå med sekk eller trekke en tung pulk. En perfekt dagsturski. Anbefaler gjerne en litt mer leken binding som Explore hvis du skal svinge litt mer, men passer også utmerket godt sammen med BC og 75 mm. Til skien kan du gjerne sette på en 45 mm kortfell, enten i mohair eller nylon. Og ønsker du litt mer glid på de flate partiene, så gå for en 30 mm mohair.